Faderens og Sønnen og den hellige ånds navn. Gud bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus og tro på ham. Og da kan du gå bort til døpefoten. Her kan du stå. Du kan stå der. Og så kan du få lov til å bøye det litt fram. For etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling døper jeg deg til Faderens, Sønnen og den hellige ånds navn. Kjære Gud, takk for at Victor ditt barn og kan få lov til å kalle deg for pappa. Nå ber vi om at du må vise ham hvor glad du i ham, og fylle ham med åndens kraft og dine gaver. Takk for at han skal få tilhøre deg, både på dager med solskinn og regn, og takk for at du vil bo hos han med din hellige ånd. Amen. Kan du stå der, og så det Seinar sin tur. Ja, du kan komme bort her. Og da lurer jeg på, Seinar, vil du ha Jesus til venn og bli døpt til Faderens, Sønn og den hellige ånds navn? Det var fint. Og da må Gud bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus og tro på ham. Og nå kan du få bøye det litt fra. Etter vår Herre Jesu ord og befaling døper jeg deg til Faderens, Sønnen og den hellige ånds navn. Ja, kjære Gud, takk for at Seinar ditt barn og skal få kalle deg for pappa. Nå ber jeg om at du må vise henne hvor glad du i henne, og fylle henne med åndens kraft og dine gaver. Takk for at hun skal få tilhøre deg både på dager med solskinn og regn, og takk for at hun skal få bo, og takk for at du vil bo hos henne ved din hellige ånd. Og da det Amado som skal få bli døpt. Og nå, Amado, kan du klare å stå på den? Nei, det litt, da kan mamma holde deg. Ja, det går veldig bra. Og så, men Amado, vi må komme. Ja, nå skal vi først høre her. Da sier jeg bare, Gud bevare din utgang og din inngang fra nå til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede oppstandende Jesus Kristus og tro på ham. Og Amado, da må vi komme bort til vannet, så du kan bli døpt. Ja, det er. Etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling døper jeg deg til Faderens, Sønnen og den hellige ånds navn. Sånn. Da ble du døpt, du og ja. Sånn det. Kjære Gud, takk for at Amado ditt barn, og at du skal få kalle deg for pappa. Nå ber vi om at du må vise henne hvor glad du i henne, og fylle henne med åndens kraft og dine gaver. Takk for at hun skal få tilhøre deg både på dager med solskinn og dager med regn. Og takk at du vil bo hos henne ved din hellige ånd. Og så må dere to komme bort her til meg på denne siden. Kan dere så må jeg ha henne her. Og så må dere komme sånn. Sånn. For nå skal vi si Herrens velsignelse.
Herren velsigne dere og bevare dere. Herren la sitt ansikt lyse over dere og være dere nådig. Herren løfte sitt ansikt mot dere og gi dere fred. Amen. Og dere må stå her enda litt, for det mye som skal skje når vi skal døpe. Ja, for nå skal vi se. Da skal vi lese noe fra Bibelen igjen. Da skal vi se om det kommer opp. Der står det: Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Og så skal vi lese en ting til fra Bibelen. Alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død. Vi ble begravet med ham da vi ble døpt med denne dåpen til døden, og som Kristus ble reist opp fra de døde ved sin fars herlighet, skal også vi vandre i et nytt liv. Slik lyder Herrens ord. La oss takke og be. Herre Gud, himmelske Far, du har lovet at du vil være vår Gud og vise din miskunn mot slekt etter slekt. Vi takker deg fordi du tar imot oss i den hellige dåp og gir oss barnekårets ånd som roper Abba, Far. Vi ber deg, hjelp oss å stride den gode strid, fullende løpet og bevare troen. Før oss fram til det evige liv ved din Sønns Jesus Kristus, vår Herre. Og nå har altså Victor og Zeynep og Hamado blitt født på ny. Og som Guds barn så tilhører de nå vår menighet og hele den verdensvide kirka. Så om de er i Sør-Sudan, eller om de er i Norge, eller hvor de er, og møter andre kristne, så er vi en familie. Og når vi tilhører Jesus, så skal vi få lov til å vandre i lyset. Og nå står det et lite lys på alteret. Ser dere det lille som ikke er tent? Og det skal vi nå tenne, og så skal dere få med det her. Og når det kommer dåpsdagen deres, så kan dere tenne lyset, og så kan dere tenke på den dagen dere ble døpt. For det er en stor festdag. Og så da kan Synnøve få tenne det lyset. Og nå er alle vi som er i kirka i dag, vi har fått del i et hellig ansvar. Nå skal vi være med å hjelpe disse tre til å lære å be til Jesus, til å lære om historiene i Bibelen, og la de bli kjent med nattverden. Sånn at de kan bli hos Jesus hele livet. Og så har vi en gledelig ting til, for det er ikke bare disse tre som er blitt døpt, men Teresa og Peter har sagt at de ønsker å være medlemmer i vår menighet også. Og da har jeg en liten gave til alle sammen. Her er det en liten bok, og i denne boka er det 365 andakter for barn. Litt grann å lese hver dag, hele året, og lære noe nytt om Jesus hver dag. Så takk for at dere vil være medlemmer hos oss, og vær så god. Og så må vi ønske dere. Hvordan gjør dere det på afrikansk når dere skal ønske noen ordentlig velkommen? Gjør dere bare sånn? Eller gjør dere noe mer? Og så
skal vi synge